Hallo og velkommen til episode 64 av Musikkbransjetips med Thomas. Jeg heter Thomas, og i dag skal vi snakke litt om hvorfor det enkle er ofte det beste. Hvorfor du ikke nødvendigvis trenger det dyreste utstyret for å kunne klare deg, gjøre det bra med musikk eller med vlogging. Jeg har selv vært av den oppfatningen at man må ha bra utstyr for å få låte sånn som det skal låte, for å være, kunne hevde seg mot de beste. Og det er ikke alltid tilfellet. Altså, se på Terje Rypdal, en anerkjent gitarist. Han har selv spilt på en Squire, en billig Stratocaster-gitar. Produsert av Fender, riktig nok, men i det fjerne østen, som de solgte som en slags alternativ til andre Fender, andre Stratocastere og Telecastere som var laget som en kopi av Fender. Så det er ikke alltid nødvendigvis sånn at det dyreste er det beste. Jeg har selv eid mange gitarer, og den dyreste gitaren jeg har hatt, den var verdt oppimot 40 000 kroner. Ikke nødvendigvis bedre enn den jeg har, som koster rundt en tiendedel av den prisen der. Det kommer selvfølgelig an på bruken, men de gitarene jeg sverger til i dag, elgitarene vel å merke, det er Squire. Det er Epiphone-gitarer, men fra gamle dager, når de lagde skikkelig gitarer, uansett. Mange av dere musikere klager jo over at dere har dårlig råd, og så likevel så spiller dere på dyre instrumenter når dere kunne ha klart dere med rimeligere instrumenter til en brøkdel av prisen. Jeg skjønner det at det er godt for selvbildet og egoet å kunne spille på et instrument som har det riktige merket. Men dere lurer dere selv når dere mener det at det låter så mye bedre enn de rimeligere variantene. Jeg har selv jobbet i musikkforretning. Jeg vet hvordan man skal si de rette tingene for å overbevise folk om at det dyrere er bedre. Men det trenger jeg ikke lenger. Jeg jobber ikke lenger i musikkforretning. Jeg har selv spilt i 25 pluss år, så jeg er i stand til å bedømme om lyden er dårlig eller ikke, om det er godt håndverk eller ikke. Selvfølgelig, lyd er jo litt sånn subjektivt, og skal du spille musikk som krever at instrumentet får litt juling, for eksempel spiller du gitar og du skal bruke whammy bar mye, så er jo det klart at den vibratoen, den strenge stolen må tåle litt juling og bør være helst ekte 100% stål i stedet for blandingsmetall, blandingslegering laget av resirkulert metall fra Østen, fra Kina og sånn. Men det er jo små forskjeller vi snakker om. Det er sjelden noen greier å ødelegge en vibrator. Det er klart en vibratorarm kan jo knekke, men vi snakker om gitarer og instrumenter for folk flest. De fleste mishandler jo ikke instrumentene sine når de spiller på dem, og da klarer du deg fint med et rimelig instrument. Men jeg vet jo selv hvordan det er å være påvirket av alle disse her meningene som folk har om forskjellige instrumenter. Jeg vet jo selv hvordan det er å være påvirket av hva andre syns og mener om det du har, det du eier, det du spiller på. Men tro meg, det er mye bedre å ha 10 000 kroner ekstra i lommen og kunne bruke på Facebook-annonsering som vil generere mer inntekter, eller til en turné når du skal reise, eller til rett og slett ha litt ekstra lommepenger. For
det, mange av dere har jo instrumenter som er, koster 10-20-30 000 kroner, når dere kunne klart å komme et instrument til 4-5 000 kroner, eller kanskje enda mindre enn det. Og det er masse, det er stor forskjell, det er masse penger jeg snakker om. 10-20-30 000, det er, altså det er jo en månedslønn for mange. Og hvorfor driver du og spiller på et instrument, og samtidig klager på at du har lite penger? Når jeg skulle begynne å vlogge, så trodde jeg selv at jeg trengte et godt kamera. Og jeg ble liksom hjernevasket når jeg så på YouTube-videoer til å tro at telefonen har alt for dårlig oppløsning, har alt for dårlig mikrofon. Så jeg gikk til anskaffelse av dette Zoom-kameraet her, som skulle ha veldig god lyd, og det har jo det også. Bildet var litt dårligere med, men tenkte jeg skal jo først og fremst ta opp folk som prater, og gjerne spiller og synger litt, og da er jo det bedre å ha god lyd enn godt bilde. Nå er det dårlig lys her, så kanskje dere ikke ser kameraet så veldig godt, men det gikk da fort i stykker. Og så ble jeg overbevist om at jeg trengte et skikkelig kamera med god bildestabilisator og 4K. 4K var det beste. For jeg så det at alle disse her profesjonelle vloggerne på YouTube, de brukte dette kameraet her som jeg filmer med nå. Et Sony RX 100 Mark 5, det skulle være det verste, med flip-skjerm så du kunne ta selfies. Og... Men sannheten det er jo det at ok, 4K det gir bedre oppløsning når alle får storskjerm hjemme. Mange har jo allerede storskjerm hjemme som kan vise film i 4K. Men det er jo kanskje et par år til alle har flatskjerm hjemme med, som kan vise i 4K. Og vi snakker gjerne enda ytterligere to år til før alle kommer til å se på YouTube på TV-en og til dagen. Og det er ikke sånn at folk automatisk måtte bytte kanal eller slutte å se på YouTube-kanalen din fordi om du ikke sender eller filmer i 4K. Det er jo det viktigste er jo det at du gir noe av, du filmer noe og publiserer noe av verdi, sant? Enten du driver med underholdning eller informasjonsformidling, så sier jeg, så er det innholdet ditt som er det viktigste. Ikke nødvendigvis det estetiske, for det er bare kult en stund, og så vil folk begynne å samle mer innhold, litt mer substans. Derfor har jeg funnet ut at jeg skal selge dette kameraet, og så skal jeg heller begynne å bruke mobiltelefonen min, for jeg tror at det vil være like godt. I hvert fall så skal jeg teste det. Nå mangler jeg stativ, men la oss bytte fra kamera til mobil, sånn at jeg kan vise dere kameraet som jeg har snakket om, og så vise at bildet fra mobil ikke nødvendigvis er dårligere. Så vi bytter fra kamera til mobil nå. Så nå filmer jeg med mobilkamera. Jeg har tatt vekk alt sånn filter og sånn. Så jeg måtte sette meg, for jeg har ikke adapter som gjør at jeg kan sette mobiltelefonen på et stativ. Men her er i hvert fall kamera som jeg snakket om. Det er et Sony Cybershot RX 100 Mark 5. Som jeg kommer nå til å kvitte meg med, for jeg tenkte det blir litt råflott å ha et kamera til 10 000 kroner å filme med og ta stillbilder med. Jeg tror det at stillbilder og video kan tas med mobiltelefon. Det har jeg, tatt masse stillbilder med mobiltelefon som funker på nettet og i aviser og sånn pressebilder. Klart, skal du ta bilder med, som skal trykkes opp over en stor A1-plakat, så kommer kanskje mobiltelefonen til kort. Og kanskje hvis du skal ha et fint bilde trykket på en hel side i en bok, så blir det kanskje også, kommer det kanskje også til kort. Men nå kommer jo det mobiltelefoner på markedet som kan filme i 4K, og som har
all slags mulige funksjoner som dette kameraet har, og som kameraet som dette ikke har. Den eneste grunnen til at jeg brukte dette kameraet her, er egentlig, eller ikke eneste grunnen, men hovedsakelig har jeg brukt dette kameraet på grunn av lagringskapasiteten. Minnekortet på mobiltelefonen blir fortere fylt enn det minnekortet på telefonen her. Men det går jo an å gjøre noe med. Jeg har egentlig ikke sjekket hvor stor kapasitet det er på minnekortet her, kontra telefonen. Nå trenger man ikke all verdens lagringskapasitet heller på telefonen, for det er mulig også å filme med mobil, og så lagre det du filmer på YouTube. Så lenge du har wifi eller nett-tilkobling, så kan du filme med mobil og lagre det, mellomrom lagre det på YouTube, råfil, og laste ned råfil hvis du trenger å redigere den litt før du publiserer den, og gjerne etterbehandle opptaket litt før du publiserer det. Det kommer jeg til å gjøre med dette opptaket, så derfor trenger man strengt at det ikke er noe stort minnekort på telefonen heller. Grunnen til at lyset nå skifter litt er fordi at mobilkameraet prøver å kompensere for at det er dårlig lys her i rommet. Solen er egentlig på vei ned, så det er litt mørkt. Litt mørkt her i rommet, men du kan jo se meg likevel, så lenge jeg sitter tett på linsen her. Fortell meg, var det bedre bilde nå, eller var det bedre bilde i sted med kameraet? Jeg tror nok det at jeg kommer til å fortsette å bruke mobilen. Men jeg går rundt med den hele tiden, så hvorfor skal jeg dra rundt på et ekstra kamera når mobilen har et adekvat kamera som jeg kan bruke? Det var alt for meg i dag. Jeg håper dette var nyttig. Gi meg en tommel opp hvis det var nyttig, og del gjerne videoen med en venn som trenger å se den, så du mener å bruke alt for mye penger på ting som han eller hun ikke behøver, som heller kunne vært brukt til det bedre for fellesskapet, hvis dere spiller i band. Gi meg en kommentar. Hva var det beste bildet på? Her? På mobilkamera, eller det andre kamera? Fortell meg, hva er det du har offret? Hva er det du har skalert ned på for å spare penger? Jeg tror det kan være nyttig for oss andre å vite også. Takk for at du så på. Vi ses om et par dager.